Ungdomsmøte. Jeg fylte nettopp 20 år. Og snart skal jeg ut av det lille soverommet mitt på Tøyen i 5. etasje og inn i min aller første leilighet. Det er bare ett problem. Jeg har antageligvis ikke råd til det. Landsmøte, i Oslo som i store deler av Norge er boligmarkedet så ødelagt at vanlige folk ikke har råd eller mulighet til å skaffe seg egen bolig med mindre de arver store summer penger. Og de største taperne på det systemet, det er ungdom. For første gang på mange tiår har vi en ungdomsgenerasjon som ikke kan skaffe seg egen bolig uansett hvor mye de sparer. For vinnerne av Høyre og FrPs boligpolitikk, det er de som fortjener store summer på det som burde vært noens hjem. Vinnerne hos Høyre og FrP er de som er voksne nå, som vant i boligmarkedet, og som i dag kan kjøpe leilighet 2, 3 og 4. Det kan ikke være de samme vinnerne for Arbeiderpartiet. Kjære landsmøte, vi kan ikke være partiet som sikrer et skattesystem som kun gagner dem som har mest fra før, hverken i boligpolitikken eller i samfunnet for øvrig. Og da trenger vi tydelig politikk som gjør at det ikke lønner seg å eie bolig nummer 2, 3 eller 10. Derfor må vi innføre 100% ligningsverdi på sekundærboliger og fjerne rentefradraget en gang for alle. For når det er mer lønnsomt å arve enn det er å arbeide, ja, da bør det gå en alarm i Arbeiderpartiet. På landsmøter som dette er vi innmari stolte av å minne hverandre på fortida. På hvilken rolle arbeiderbevegelsen har spilt i livene til vanlige folk og i historien. Men på dette landsmøtet vil jeg at vi skal huske på at det verken er arbeiderpionerer eller dagens Høyre- og FrP-regjering som skal sikre like muligheter til alle i framtiden. Det skal vi i denne salen. Det skal Arbeiderpartiet, for framtiden, den er nå, å sikre et skattenivå der de som har mest, bidrar mest, og skatte de som investerer i bolig for å slippe til de som trenger det aller mest, og innføre skatt på arv så aller rikeste i samfunnet vårt er med og bidrar til fellesskapet. Kjære landsmøte, det er det som er rettferdighet. Takk for meg.